Det var en gång to tomater. Så nej, nej, den är gammaldags. Det är tonnevis av tomater som ska ut till den norske förbrukaren från Lausnes gartneri på Finnøy i Ryfylke. Ja, det startade här i 1935. Och så har det blivit lite större till kvart. Och så ser bort över här så har det varit några utvidelser. 85 år senare är det lite andre dimensjoner på Lausnes. Han er fjerde generasjons gartner og har satsa. I år så har vi opp mot en 400 tonn med vanlige runde tomater, og så har vi rundt en 600 tonn av dette her søte, små herligheten her. Så det blir bra produksjon i år. Og når det gjelder de små tomatene, så blir det 3 millioner slike pakker i løpet av et år. 45 tilsette har litt av en jobb å gjøre på Lausnes gartneri. En av de største bedriftene i dette øysamfunnet. Og Jan Terje har holdt på som gartner over halve livet. Som 18-åring bygde han sitt første drivhus, og det har bare balla på seg. Og så har vi tatt den siste utvidelsen her i 14-15, og da har vi gått og vel rundt 30 000 kvadratmeter totalt sett her nå. Hvor dyrt er det? Alt for dyrt, alt for dyrt. Men jeg har posisjonert litt ut da, så det er ikke alt på en gang heldigvis. Yeah, han er tomat. La han drømme seg vekk. En tomatsalat. Da blir det pose og sett. Han byr gjerne på seg selv og tør å stikke seg litt frem. Jan Terje Vignes har satsa, og han har satsa stort, for å tjene penger på tomater. En næring som han har holdt på med i over 90 år på Finnøy. Det har vært styrken fra Finnøy helt ifra det startet. At alle som var små hjelpte hverandre, og at vi hjelpte hverandre å bli gode om vi var store eller små. Sånn, og den drar vi videre, selv om at det er klart det blir større forskjeller nå, så føler jeg at den lever godt ennå. Ja. Nå får Jan Terje Vignes Pilt-Ola-prisen 2020, denne gromme Ryfylke-prisen, som blir gjeven til uredde folk som satser, som våger og som vil. Inspirert av gründeren Ole Olsen Sangesand fra Lysefjorden, som levde for 200 år siden, som investerte, som risikerte og som ville løfte andre folk opp og frem. Og han var ikke redd for å tenke nytt. Planer, her er det snakk om at vi skal få til et biogassanlegg på nedsiden her. Og det synes jeg er bra med å sette det på siden av et veksthus, at vi kan være, få den avgassen som kommer av biogassen, og den kan vi kjøre inn i veksthuset og få til å få mer produksjon inne i drivhuset her. Så det blir veldig bra for deg. Og her har du et beger som hele esken. Den kan gå rett i papp. Resirkuleringen. Det er miljøvennlig det. Gjerne i tomat. Og la han drømme seg vekk.